Dette lille embryoet har utviklet seg mye i løpet av kort tid. I den femte uken begynner hjertet å slå, og det kardiovaskulære systemet, som transporterer mat og næringsstoffer gjennom blod, og nervesystemet utvikles. Ryggraden er dannet, og hjernen er delt i sine to halvdeler. Det 2,5 millimeter lange pæreformede embryoet kan nå ses på ultralyd. Den buede enden utvikler seg til hodet, og den spisse enden blir til ryggraden. I den femte uken dannes det anlegg for morkaken og navlestrengen. Næring og oksygen til fosteret blir transportert gjennom navlestrengen. En graviditetstest vil nå mest sannsynlig være positiv. Hvis du ikke har følt deg sliten ennå, gjør det sannsynligvis nå. Brystene dine kan bli såre, og du kan få ryggsmerter. Du kan være plaget av sure oppstøt, hodepine og morgenkvalme. Det er heller ikke uvanlig med voldsomme humørsvingninger. Men det kan også være at du er en av de kvinnene som knapt føler noe til svangerskapet i første trimester, men merker de første symptomene mye senere. Du bør ikke bli skremt hvis kroppen din ikke viser noen tegn på graviditet, annet enn uteblitt menstruasjon. Svangerskapet kan føles forskjellig fra kvinne til kvinne, men du bør rådføre deg med lege eller jordmor hvis de symptomene du har hatt plutselig forsvinner. Å spise små mengder av gangen og heller spise oftere kan hjelpe mot fordøyelsesproblemer og kvalme. Hvis du har såre bryster, kan du prøve å sove med en støttende BH. Hvis du har katt, bør du unngå å bytte sand i kattedoen. Kontakt med kattesand gir risiko for toksoplasmose. Det er en parasittsykdom som er spesielt farlig tidlig i svangerskapet.